Gro, da står vi her oppe med byen og skal begynne turen opp til Snota. Forventninger? Ja, jeg gleder meg kjempemasse. Vi ser Snota rett der. Nå ser vi piken på noe. Jeg tror vi ser en vare og er fremme her, faktisk. Rett i koppen, bøffa opp med kokt egg og pørs. Vi prøvde å stekke pølser på jetboil. Ikke så lurt, kanskje? Brennt seg med en gang, det. Ja. Ja, så det kutta vi ut med en gang. Men det er jo godt lem. Kokt pøls funker jo. Her på Snota, skal vi må røde det. Da har vi lukket å sove her et helt tid, og det har gått greit. Det har blitt faktisk en del timer søvn. Så nå er vi på ordene oss til å fære på Snota. Regnet som besatt i natt og blæst litt og vært grisatt vær, men så heldigvis da så våkner vi til dette her, og da går det an. Så tørker jeg forhåpentligvis ting litt oppå mens vi er på toppen. Noen berømte ord? Kose seg! Nå har vi gått de første 100-150 høydemeterne, så det er ikke spesielt langt. Jeg kommer med en tredjedel opp fra der vi campet, og så skal vi bakom her. Ikke oppå der som du kanskje tror, men det er for toppen og bakom der, så vi ser ikke toppen nå. Så det her ble veldig bra, tror jeg. Og så er det en strålende dag da, så... Nei. Det ikke kan bli så mye bedre enn til å ha sånn værmessig. Og så er bursdagen til Magnus! Magnus har bursdag i 25 år! Hva som skjedde for 25 år og 9 måneder siden, Gro? Ikke noe. Det var ikke med. Veldig fornøyd. Utrolig fin dag i fjellet. Straks på toppen, Gro. Ja. Da har vi bare 150 høydemeter igjen, tipper jeg. Det er et stykke igjen, men ja. Gro, hva synes du om Snota? Ja, fantastisk fint her også. Tøff tur, men fantastisk fint. 1360 høydemeter eller noe sånt totalt har vi gått, og nå er vi på 16 eller noe, ja. 16-68. Ja.